Det handler om å gjøre jernbanen sikrere for passasjerene, personalet på toget og arbeiderne på jernbanesporet. Derfor bygges det nytt kommunikasjonssystem på Nordlandsbanen, Raumabanen og Rørosbanen. I fase 2 skal det nye systemet GSM-R erstatte gammel togradio også på resten av jernbanenettet i Norge. GSM-R handler også om å tilrettelegge jernbanen for fri konkurranse. Konkurranse om persontrafikk og gods her i landet og over landegrensene. 32 andre land i Europa satser på det samme digitale togradiosystemet som Norge. I september 2003 markerte samferdselsminister Torild Skogsholm anleggsstart mellom Bodø og Rognan. Startbevilgningen for GSMR-utbyggingen kom i revidert nasjonalbudsjett. Bakgrunnen var at alle jernbanestrekninger i Norge skulle ha nødkommunikasjon på plass innen 1. oktober 2004. Vi har fått om melding om moskus mellom drivstua og Kongsvoll. Ja, men det er greit. Da skal vi ta med ro der. Fint, da du. Hei. Jernbaneverket skal eie og drifte det nye togradionettet med en egen driftsenhet på Marienborg i Trondheim. Fra denne sentralen overvåkes GSM-R-nettet døgnet rundt. GSM-R-systemet betyr fremfor alt god og sikker kommunikasjon langs jernbanenettet. Det nye togradionettet dekker, i motsetning til første generasjon togradio, 100% av en jernbanestrekning, også tunneller, og der sporet går gjennom svært kupert terreng. I tunneller strekkes antennekabel som både sender signal til og mottar signal fra toget når det er i tunnelen. GSM-R erstatter 5 eksisterende kommunikasjonssystemer på jernbanen. Alle som jobber i tilknytning til jernbanen vil bruke dette systemet. Banearbeidere får mobile håndsett, mens personalet på togene har fastmontert utstyr. Nordlandsbanen, som i dag er uten togradio, er den første banestrekningen som bygges ut med GSM-R. Deretter står Raumabanen og Rørosbanen for tur. Lokfører kan nås øyeblikkelig, og togleder kan uten avbrudd varsle om for eksempel dyr på sporet, bil på planovergang, ras, veltede trær på skinnegangen, flom eller andre hindringer. For passasjerene vil dette bety at sikkerheten er enda bedre ivaretatt enn tidligere. Hva får så samfunnet igjen for investeringene i nødradio på jernbanen? Sikkerheten øker ved at det oppnås øyeblikkelig kontakt mellom togleder og personell på toget eller ute langs linjene. Nødanrop overstyrer pågående samtaler. Definerte grupper kan ringes opp samtidig, for eksempel lokførere på motgående tog. Samtlige innenfor et geografisk område kan motta en viktig beskjed samtidig. GSM-R gjør også driften av jernbanen enklere og mer effektiv. Systemet gir også mobilselskapene mulighet til å forbedre mobildekningen for togpassasjerer. Og det åpner for bedre informasjon til passasjerer på stasjoner og på toget. 1. oktober 2004 vil samtlige jernbanestrekninger i Norge ha togradio. Med GSM-R får norsk jernbane et trygt og moderne kommunikasjonssystem med mange nye muligheter.